Det var litt påfall når det der. Det er svømmel. Har du noe svømmel? Det var fin en stein. Endelig en laks, altså. Det var lenge siden nå. Men det var herlig. Det var litt grann småbrun, men det går. En fin liten hannlaks. Kiloen. Ja, over kiloen. Litt over kiloen. På en håndstang er det jo moro allikevel, da. Ai, ai, ai.
tippet en stor. Det blir fire. 5-6 kilo kanskje. Åja, fem. Ja. Skal du knippe den eller? Prøver du å ta den i halen, så hvis den sitter dårlig så har jeg lyst til å slippe den. Så hvis den ikke er skadet, så skal du slippe den ut? Ja, hvis du klarer å få ut kroken lett. Ok, så du vil egentlig ikke ha fisk? Jo, men da får ikke fiska i morgen hvis han... han har nok litt igjen, skjønner du? Ja, vet du, han, jeg tror ikke at han har gitt seg. Han er ikke helt ferdig. Vet du, han er litt større enn han ser ut som. Han tar sliste på litt. Ja. Det er 6-7 kilo sist, tror jeg. Ja, ja, ja. Breier over siden. Kan gikk på en annen sted. Takken beina. Du flipp. Snå. Snå på røy. Snå på røy. Sitter den dårlig, så bare napper den ut, du. Nå er det røy, det er han da. Kan du se? Ja, må han ta meg. Ja. Klart som du vet. Nå koker den på litt. Nei, nei. Skal du se? Ja, jeg tror det. Sånn. Hvor er mye veierne, tror du? Åh, han var fin. Åh, 7 kilo? Han var fantastisk. Ja, helt sikkert. Fy faen.